Ho, ho, det er 18. desember, og det er bare 6 dager igjen til jul. Vi skal åpne luke 18 i Chili Claus julekalenderen vår, og i det vi gjør det, så skal jeg forsøke å ikke klage så mye over gårsdagen. Ja, den dødningsskallen var helt jævlig. Se på de her. Jeg kom unna ved å bare spise en halv en, så det kunne vært mye, mye verre. I dag, derimot, så er det noen veldig søte, små, oransje, så godteriaktige ting. Og de kan vi vel bare helle ned på. Det kan ikke være skyldig. En kjøver. Disse har jeg også hatt før i en sånn rød farge, tror jeg. Ja, men disse er finere. Gode og rette. Spicy ginger, lemon and ginger, wine, gum. Det blir for stor. Det er koselig. Det kan ikke være så mye ille igjen nå. Det er bare 6 luker igjen til jul. Den er jo helt fin. Vi har 3.15, og vi har hatt en dødningsskalle. Det verste må vel være over. Det er på 6 dager igjen. God jul, vi ses i morgen.